Da er vi i rombrevet, kapittel ti, og vi skal fortsette å lese litt. Vi spoler litt tilbake fra forrige time, hvor jeg prata litt om rombrevet ti. Men vi starter i rombrevet ti, og så vers én. Brødre, mitt hjertes ønske og min bønn til Gud for Israel er at de må bli frelst. For jeg kan bevitne at de har nidkjærhet for Gud. Men ikke med sann erkjennelse. Så vi ser her at jødene, som det er snakk om her, sånn, de har nidkjærhet for Gud. Men nidkjærhet kan ofte stilles tilbake til den gamle pakt og til loven. Nidkjærhet for loven, nidkjærhet for skriftene. Nidkjærhet kan, kan ligne på den iveren vi har en ny pakt. Men Jødene de var nidkjære for Gud, men de hadde ikke sann erkjennelse. Og i vers tre står det 'for de er uvitende om Guds rettferdighet'. Og nettopp Guds rettferdighet er jo det vi har tatt opp i kapittel 3, 4 og 5. Spesielt. Men det er det jødene sleit med her. sånn. Og når Paulus underviser om disse jødene som ikke rett og slett har Altså de har uvitenhet om Guds rettferdighet, så sier han, og de søker å sette opp sin egen rettferdighet. Da har de ikke underordnet seg Guds rettferdighet. Så det handler om å underordne seg Guds rettferdighet. Den som er av tro, og ikke ved lovgjerninger. For Kristus i vers 4 sier, for Kristus er lovens ende, til rettferdighet for hver den som tror. Så det gjelder også for de jødene. Men du må faktisk tro på Jesu forsoningsverk for nå å være inkludert. For Moses, skriver om den rettferdighet som er av loven. Det mennesket som gjør disse ting, skal leve ved den. Men rettferdigheten av tron taler på denne måten. Sike i ditt hjerte, hvem skal stige opp til himmelen, dvs. Si for å hente Kristus ned? Eller hvem skal fare ned i avgrunnen, dvs. Si for å hente Kristus opp fra de døde? Vers åtte. Men hva sier rettferdigheten av tro? Jo, ordet er deg nær, i din munn og i ditt hjerte. Det er troens ord som vi forkynner. For dersom du bekjenner Herren Jesus med din munn, og i ditt hjerte tror at Gud oppreiste ham fra de døde, da skal du bli frelst. For med hjertet tror en til rettferdighet, og med, med, med munnen bekjenner en til frelse. Skriften sier jo hver den som tror på ham, skal ikke bli gjort til skamme. For det er ingen forskjell på jøde og greker. For han er den samme Herre over alle. Han er rik nok for alle som kaller på ham. For den som påkaller Herrens navn, skal bli frelst. Og jeg leser vers 13 en gang til. For hver den som påkaller Herrens navn. hver den som påkaller Herrens navn. Skal bli frelst. Hvordan kan de da påkalle ham som de ikke har kommet til tro på? Og hvordan kan de tro på ham som de ikke har hørt om? Og hvordan skal de kunne høre uten at det er noen som forkynner? Det er derfor jeg står her og forkynner til deg nå. Fordi at troen Neste vers sier at 'troen kommer av det du hører'. La oss lese vers 15. Og hvordan kan de forkynne hvis de ikke blir utsendt, som det står skrevet, hvor deres føtter er vakre, som forkynner fredens evangelium, som forkynner evangeliet om de gode nyhetene. Men ikke alle var lydige mot evangeliet. Det tok vi opp i begynnelsen av kapittel 10. Jødene var ikke lydige mot evangeliet. For Jesaja sier, 'Herre, hvem trodde det budskapet han hørte av oss?' Så kommer da troen av det en hører, og det en hører, kommer ved Guds ord. Så vi ser her at jødene de faktisk de tar ikke tar imot evangeliet. De, de tror ikke evangeliet. Og det er problemet for dagens jøder, som, som står at de, faktisk, de, de motarbeider de troende. Og det er litt komplisert stoff. Men vi ser her at Paulus han, han er nidkjærhet på vegne av disse jødene. Og Han skulle ønske han var forbanna bort for at disse jødene skulle komme til tro på Jesus. Så ikke gå i den fella og tenke at det, det er ikke så farlig for jødene. At de, de kommer jo til himmelen allikevel. Nei, de trenger også å ta imot Jesus Kristus. Og derfor så, i kapittel 9, når vi snakker om det å være utvalgt, eller det å på en måte være vredens kar og være kar til ære for Gud Det handler om at når vi kommer inn i Kristus, så blir vi et ærens kar. Vredens kar, det er alle de som ikke er i Kristus. Men alle kan bli et ærens kar hvis man tar imot Jesus. Når man kommer til å tro på Jesus. Når man hører evangeliet bli forkynt. når man hører Nådens evangelium, eller Paulus' evangelium, eller Kristi evangelium, så er det med å skape tro i hjertet, sånn at vi kan bli til et ærens kar. Når vi kommer inn i Kristus, så er vi utvalgt. Utvelgelsen er å være I Kristus. I ham er vi utvalgt. I ham er vi utvalgt fra før verdens grunnvoll ble lagt. Så Kristus er den utvalgte. Vi skal fortsette litt. Men jeg sier dere, har de ikke hørt? Jo, sannelig, deres røst har gått ut til hele jorden, og deres ord til verdens ende. Men jeg sier, forsto ikke Israel dette? For først sier Moses:" Jeg vil gjøre dere nidkjære, ved dem som ikke er et folkeslag. Jeg vil egge dere til vrede ved et uforstandig folkeslag. Og vers 20. Men Jesaja er meget frimodig og sier, Jeg ble funnet av dem som ikke søkte meg. Jeg ble åpenbart for dem som ikke spurte etter meg, men til Israel, sier han. Hele dagen lang har jeg rakt ut mine hender til et ulydig folk som tar til motmæle. Så han snakker her om at folkeslagene, det er jo faktisk meg og deg. Hedningene. Vi som ikke er jøder av naturen. Gud sier at 'jeg lot meg finne av dem'. Mens de som søkte meg hele dagen lang, da ble det vanskeligere. For de søkte å bli rettferdiggjort gjennom loven. De, det var ikke godt nok for dem å bare tro på Jesus. Men det er jo bare ved troen på Jesus som kvalifiserer oss til å være himmelborgere. Så jødene, de Det skal vi komme til nå. Hvordan de blir rett og slett brukket av oliventreet. Og det er litt Liksom Rart å tenke på at disse naturlige grenene, hvordan Gud brekker dem av. Men hvis du nå tenker Jødene, de fulgte den gamle pakt. Og så kommer det en ny pakt, og da de blir de brukket av idet det kommer en ny pakt. Det er ikke sånn at de først går inn i en ny pakt, og så brekkes du av. Nei, det er sånn at det, du brekkes av fordi du ikke følger med inn i den nye pakt. Så la oss fortsette i kapittel 11. Jeg spør da har Gud forkastet sitt folk? På ingen måte. Jeg er jo også en israelitt, sier Paulus her. Av Abrahams ett, Av Benjamins stamme. Gud har ikke forkastet sitt folk, som han tidligere har vedkjent seg. Han vedkjente jo seg Israels folk i den gamle pakt. Han utvalgte seg Abraham, og så etter hvert Moses. Og så kommer de inn i lovens tidstaller. Så han vedkjenner seg det folket. Det var jo det folket han brukte før Jesus kommer. Gud har ikke forkastet sitt folk, som han tidligere har vedkjent seg. Eller vet dere ikke hva Skriften sier om Elia? Hvordan han anklager Israel overfor Gud og sier, 'Herre, de har drept profetene dine' 'og revet ned alterene dine', 'og jeg er alene igjen'. De er ute etter mitt liv. Men hvordan lyder det guddommelige svaret til han? Jeg har latt det bli igjen en for meg 7000 menn, som ikke har bøyd kne for bal. Så er det da, i den tiden som er nå, en rest igjen etter nådens utvelgelse. Det vil si, det er også jøder som har tatt det mot Jesus. Det finnes også jøder i dag som tror på Jesus Kristus. De kaller seg messianske jøder. Men jeg er egentlig akkurat like mye kristen som meg og deg, men det er faktisk det utvalgte folkeslaget som blir med inn i den nye pakt. Og da tilhører de nådens utvelgelse. For det er Kristus som er den utvalgte i nådens utvelgelse. Og alle som tror på Han, kommer inn i Kristus. De blir ett med Han og er de utvalgte. I vers 6 så står det Og er det ved nåde, da er det ikke lenger av gjerninger. Ellers er ikke nålen lenger en nåde. Men hvis det er av gjerninger, så er det ikke lenger en nåde. Ellers er heller ikke gjerningene lenger noen gjerning. Hva da? Israel har ikke oppnådd det som de søkte etter. Men de utvalgte har oppnådd det. Og de andre ble forblindet. Og her er det mange som kan gå feil. For det står det at Israel har ikke oppnådd det de søkte etter. Da må vi huske hva vi leste visst da? Jo, Israel søkte å bli rettferdiggjort av loven. Og da oppnådde de ikke det. Derfor så kom forbindelsen over dem. Forbindelse kommer der hvor mennesker ikke tar imot Jesus. Der hvor de står imot nådens evangelium. Der, der hvor de står imot forsoningsverket. Der hvor de står imot Jesus. Så kommer det en forbindelse. Det leste vi også om i kapittel to. Det, det står at det da Gud overga dem Sånn at de, de begynte å, å, å leve i forskjellige synder fordi de ikke ville ta imot Jesus Kristus. Det er da forbindelsen kommer. Og da leser vi vers 7 en gang til. Hva da? Israel har ikke oppnådd det de søkte etter. Men de utvalgte oppnådde det, og de andre ble forblindet. Ser du det? Når du tar imot Jesus, kommer du til tro på Jesus, troen kommer av det du hørte, så kommer du inn i, inn i utvelgelsen som er Jesus Kristus. Men de andre, de blir forblindet. Så, så forblindelsen handler om å ikke være i Kristus-Jesus. Slik som det står skrevet, Gud har gitt dem en sløvhetens ånd, øyne så de ikke skulle se, og ører så de ikke skulle høre til denne dag. Og David sier La deres bord bli en snare og en felle, en snublestein og en gjel gjengjeldelse for dem. La deres øyne bli formørket, så de ikke ser, og la alltid deres rygg være bøyd. Så Det kan nesten se det som det er Gud som bestemmer hvem som skal være blinde, og hvem som skal være sene. Men alt handler om. Troen kommer av det du hører. Det evangeliet som Paulus er så nidkjær etter å forkynne. Det skaper troens lydighet. Og når troen blir skapt, og man venner seg til Kristus, og som vi leste i kapittel 10, så står det at 'jeg tror med hjertet, og så bekjenner jeg med munn'. Hver den som påkaller, sier med munnen sin 'Jesus, jeg tror på deg'. Så åpnes øynene. Da reverseres den forbannelsen som kom under oss alle sammen etter Adams fall. Da ble egentlig øynene Altså det Hjertets øye ble formørket, og så åpna vi de fysiske øynene. vil si at Vi så bare med dem. Mens når vi blir frelst igjen, når vi påkaller Jesu navn, så åpner Gud hjertets øye igjen. Og da ser du både med disse øynene og med hjertets øyne. Men de som ikke vil ta imot, da kommer det en forblindelse over dem. Og andre sier at, denne verdens Gud har forblindet de vantros sinn, så de ikke ser lyset fra evangeliet. Og Da er det ikke sånn at Gud har bestemt på forhånd at du skal se, og du skal ikke se. Nei, Alt handler om troen på Jesus. Når vi åpner oss for Jesus Kristus, så åpnes våre åndelige øyne. Og da er vi de utvalgte. Utvelgelsen er å være i Kristus. Det er ikke sånn at Gud har plukka ut den på forhånd til å gå fortapt, og den skal bli en kristen. Nei, nei, nei. Det, det ville jo vært en merkelig forståelse. Men det er mange som har den forståelsen i dag. Men Gud elsker alle mennesker. Jesus døde for alle mennesker, uten unntak. Var det sånn at Jesus døde bare for de utvalgte, og ikke for de andre? Nei, Gud elsker hele verden. Det står i andre Korinter det at det, Gud teller ikke opp syndene til verden. Det står ikke at, han, at han, han teller ikke opp syndene til, til de utvalgte. Nei, da gjelder det alle mennesker. Hele Adams slekt har fått sine synder betalt for av Jesus Kristus på korset. Og det fantastiske er når troen kommer, så vender vi oss til Jesus. Og så påkaller vi Jesu navn, og da er vi i Kristus Jesus. Nye skapninger. Da har vi evig liv. Vi har fred med Gud. Da har rettferdigheten av tro kommet. Det var dette jødene sleit med. De syntes det var så vanskelig å gå fra den gamle pakt til den nye pakt. Og det kan vi de forstå. Det er ikke noe vanskelig å forstå at jødene syntes det var vanskelig. Det blir sånn som å prøve å overbevise meg om å bli en muslim. Jeg har, du skal slite ganske kraftig for å få til det. Men ved Den hellige ånds hjelp, ved troens forkynnelse ved evangeliets forkynnelse så blir den troen skapt i menneskehjertet. Det er derfor Paulus er så nidkjær for å forkynne nådens evangelium. Kristi evangelium. Og vi kan faktisk også kalle det Pauluses evangelium. Jeg sier altså hver selv, har de snublet for at de skulle falle? Han snakker fortsatt om jødene. På ingen måte. Men ved deres overtredelse. Er frelsen kommet til hedningene for å gjøre dem nidkjære? Altså, Jødene blir nidkjære når de ser at vi har tatt imot Jesus. Når vi lever i helse, når vi leder, lever i Guds favør, så skal det føre dem til nidkjærhet. Det er noe av tanken til Paulus her. Vers 12. Hvis nå deres fall er blitt til rikdom for verden, og deres fåtall til en rikdom for hedningene. Hvor mye mer skal da deres fylde bli, eller deres fulltallighet? For jeg taler til dere hedninger, eller folkeslag. Så sant jeg er hedningenes apostel, ærer jeg tjenesten min. Om jeg på noen måte kan gjøre dem nidkjære, altså jødene, som er av mitt kjød, og frelse noen av dem så han sier at hvis min forkynnelse til dere folkeslagene kan gjøre at mine brødre etter kjødet, altså jødene, at de skal bli nidkjære, og kanskje bli frelst på grunn av det, så er det veldig bra, sier Paulus. Og vers 15. For om deres forkastelse er til forlikelse for verden, hva vil da deres antagelse være om ikke liv av dødene? Altså deres antagelse handler om at jødene ikke kommer tilbake til Gud, da. Nei, unnskyld, at jødene kommer tilbake til Gud. For om deres forkastelse er til forlikelse for verden, hva vil da deres antagelse være om ikke liv av døde? Så Gud ønsker at jødene også skal bli frelst. Gud ønsker at jødene skal komme til troens rettferdighet. Troen på Jesus Kristus. Det er Guds ønske. For om førstegrøden er hellig, er hele deigen også hellig. Om roten er hellig, er også grenene det. 17. Om noen av grenene blir brukket av, og du som var et vilt oliventre, ble innpodet blant dem, og sammen med den fikk del i roten og sevjen fra oliventreet, så ros deg ikke overfor grenene. Men dersom du roser deg, så husk at det er ikke du som bærer roten, men roten som bærer deg. Du vil la oss si Grenene ble brukket av for at jeg skulle bli podet inn. Vel, ved vantro ble de brukket av. Og du står innpodet ved tro. Så vær ikke håmodig, men frykt! Og her må vi tenke litt sånn. Oliventreet, det er Gud. Eller, og, og de oliventrærne som blir brukket av, det er jødene som da var i den gamle pakt. Ved vantro blir de brukket av. Vantro, hva, hva menes med det? Jo, når Jesus kommer, så ville de ikke tro han. Altså vantro. Da brekkes de av, og så kommer vi folkeslagene inn fordi da er det plass til oss. Da, I og med at jødene ble brukket av, de som ikke ville tro, så er det plass til veldig mange på det treet. Og han, han snakker om at det treet skal bli fulgt. for at, da igjen kan jødene bli poda inn. Så det er at Gud har en plan for jødene. Men først så skal hedningenes fylde komme inn på det treet. Men vi som er hedninger av folkeslagene, vi skal ikke heve oss over jødene av den grunn. Det driver Perlius og prater om her. Han på en måte kritiserer noen av hedningene fordi de begynte å bli blærete overfor jødene. De Direkte nese, på en måte. Så det sier han at det, Sånn skal vi ikke være, for Gud har en plan for de òg. Og, og vi fortsetter i vers 20, 21.: For om Gud ikke sparte de naturlige grenene, så kan det være at han ikke sparer deg heller. Det kan høres litt skummelt ut. Da må vi kjenne Skriften igjen. Da må vi kjenne at hva skal skille oss fra Kristers kjærlighet? Hvem skal liksom uh, føre oss bort ifra hans godhet? Det leste vi i Romerbrevet 8. Ingenting kan skille oss. Fra Kristis kjærlighet. Så det dette sier han til, til folk som har blitt håndmodige og stolte. Legg merke til hvordan Jesus snakka altså i, i Matteus, Markus, Lukas og Johannes. Han kunne være ganske hard mot fariseere. Så det er lett å bli en kristen fariseer også. Og da kommer vi under samme dom som den Jesus brukte overfor fariseerne. Kristne fariseere er noe av det verste jeg veit. Jeg har vært den sjøl. Jeg vet det, at det å være en kristen fariserer Det handler om å være ovenfra ned. Føle at jeg er noe bedre enn andre. At nå har jeg blitt frelst, og da kan du like så godt gå, gå fortapt. Nei, sannheten er at Gud vil at alle mennesker skal bli frelst. Gud ønsker at alle mennesker skal komme til sannhetens erkjennelse. Så det er det vi skal bevare. Så Paulus, kritiserer mennesker som var hovmodige og blærete overfor de jødene som nå ikke hadde tatt imot Jesus. Og sånn skal vi ikke være. Nei, vi skal ønske at alle mennesker skal bli frelst. Vi kan evangelisere og fortelle alle mennesker om Jesus og forsoningen, også jødene. Vi skal ikke trekke oss tilbake og overlate det bare til Gud. Nei, jødene trenger også å høre evangeliet, de gode nyhetene om at Jesus Kristus døde for oss, for at vi skulle komme inn i Kristus og få evig liv. Vers 22 sier, legg derfor merke til Guds godhet og strenghet, og for den som falt, strenghet. Altså jødene som ikke tok imot Jesus. Men mot deg godhet! Hvis du da fortsetter i hans godhet, eller blir du også hogd da? Der kommer den samme refsen igjen, til de som er blærete og fariseriske. Overfor de som ikke har tatt imot. Nei, vi skal ha, ha mjuke hjerter overfor alle mennesker. For Gud vil at alle skal bli frelst. Vers 23. Slik er det da med de andre også. Hvis de ikke fortsetter i vantro, kan de bli podet inn. For Gud har makt til å pode dem inn igjen. Han sier det her at hvis de ikke fortsetter i vantro, hvis de ikke tviholder på sin gamle religion, altså lovens religion, det å bli rettferdig ved loven, så hvis de ikke tviholder på den, så kan de også bli frelst. Ved at de aksepterer Jesu fullbrakte verk og bare troen på Ham. Da får du de jo den samme rettferdigheten av tro som det vi hedninger har fått. Vers 24. hvis dersom du, eller for dersom du blir hogd av fra det oliventreet som av naturen er vilt, og i strid med naturen blir innpodet i et edelt oliventre, hvor mye mer skal da disse som er naturlige grener, bli innpodet i sitt eget oliventre? Så han sier igjen at ikke forkast jødene. Forkynn for jødene også. Gi dem det gode budskapet. Så vil Gud gjerne pode dem inn igjen. For jeg vil ikke, brødre, at dere skal være uvitende om denne hemmeligheten. Så dere ikke skal være kloke i egne øyne. Nemlig at forherdelsen har rammet en del av Israel inntil fylden av hedningene er kommet inn. Så Gud har en plan med å frelse folkeslagene, hedningene som ikke var jøder. Han vil at alle skal komme til tro. Og så er det også plass da, til disse grenene som ble brukket av pga. vantro. Og slik skal hele Israel bli frelst, som det er skrevet. Utfrieren skal komme fra Sion, og han skal vende ugudeligheten bort fra Jakob. For dette er min pakt med dem, når jeg tar bort deres synder, sier han. Ifølge evangeliet er de fiender for deres skyld. Men ifølge utvelgelsen er de elsket for fedrenes skyld. For Guds nådegaver og kall kan han ikke ta tilbake. For på samme måte som dere en gang var ulydige mot Gud, men nå likevel har fått miskunnhet ved deres ulydighet, altså ved jødenes ulydighet, slik har også de andre nå vært ulydige for at også de skal få miskunn ved den miskunnheten som har vist dere. Gud vil vise miskunn overfor Israel. Han vil ikke straffe dem for deres synder. Nei, Gud ønsker at også de skal bli frelst, for Gud har overgitt dem alle til ulydighet for at han kunne vise miskunn mot dem alle. Og Da kan se det se ut som igjen at Gud har overlatt dem til ulydighet, så det er ikke rart at de er ulydige. Nei, det var fordi de ikke tok imot Jesus. Da kommer forherdelsen over dem. Da kommer forblindelsen over dem. Det er derfor mennesker blir forblinda. Fordi de ikke tar imot Skaperen. De dyrker skapningen mer enn Skaperen. Og derfor kommer vann. Som vi, som, som vi leste i kapittel 2. Det er derfor man kommer inn i mange forskjellige slags synder også. Fordi man står imot Gud, Han som er skaper. Og hvilken dybde, vers 23, og hvilken dybde av rikdom og visdom og kunnskap hos Gud! Hvor uransakelig hans dommer er, og hvor uutgrunnelig er hans veier! For hvem har kjent Kristi sinn, eller hvem? Var hans rådgivere? Eller hvem har først gitt noe til han, så han skulle få gjengjeld? Og så kommer det 'for av ham, Jesus'. Og ved ham og til ham er alle ting. Ham være æren i all evighet. Amen, sier Paulus. Du merker liksom at han blir litt begeistra her. Nå Med en gang han begynner å tenke på Jesus, så tenker han hvor fantastisk hvor Jesus Kristus er, hvor fantastisk Hans verk er. Og så fortsetter vi neste time.